Jeg ønsker at mine barn skal gå på en skole som trygg. En skole der de blir sett som enkeltindivider. En skole som stimulerer til kreativitet, nytenkning, sosiale ferdigheter. Ønsker jeg at de skal lære. De skal lære å samhandle. Og ikke minst så ønsker jeg at de skal bli rustet til å takle den digitale fremtiden som de skal leve i. Jeg tror elevene som går på skolen i dag trenger å lære seg et helt nytt sett av ferdigheter for å lykkes når de skal ut i arbeid. Og det ønsker jeg at de lærer alle på barneskolen ved bruk av digitale verktøy og lære seg de ferdighetene tidlig. Som forelder så er det utrolig viktig for meg at den skolehverdagen barna mine går til forbereder de best mulig på den arbeidshverdagen som vi møter dem senere. Og med den kunnskapsbasen som nå er tilgjengelig i ethvert klasserom og på enhver mobiltelefon, så tror jeg at evnen til å anvende kunnskap som et springbrett til videre utvikling er utrolig viktig. Og da mener jeg at samarbeidsevner, empatiske evner, det sosiale blir utrolig viktig. Så det å trene på situasjoner hvor man jobber i team, anvender ulike kilder til å trene på å tenke, det tror jeg er kjempeviktig.